Lørdag 31. august så markerer vi verdens overdosedag. Rundt omkring i hele landet så arrangeres det ulike markeringer for å minnes de som har gått bort, og for å sette fokus på at overdoser kan forebygges. Bruker du illegale rusmidler, så er det noen ting du kan gjøre for å forebygge overdose. Det er viktig at du aldri injiserer alene. Om du deler dosen din, så reduserer det risiko for overdose. Og det er mye tryggere å røyke heroin enn å injisere den. Etter en overdose så øker risikoen for en ny. Og skulle du komme over noen som har tatt en overdose, så er det veldig viktig at du ringer 113.